Men i utgangspunktet så hadde jo Mettmann en håpløs oppgave. For at, sånn som vi spiller, så er jo vi avhengig av at Mettmann skal rulle ball og spille litt ball. Sant? Og det var det faktisk ikke i forhold til. Så kontoen jeg vil jo si at Mettmann og angrepsrekken fikk jo ikke vist seg. Så, men vær litt... Ja. Også det at vi ville la for hver gang vi vant ballen, så var det jo faen 65 meter frem, ikke sant? Ja. Det var alt for langt å sprenge, vi fikk ikke tid til å, altså, det ble for mye rom. Så hvis vi klarer å vinne ballen, stå høyere og vinne ballen høyere, så kommer vi til å kontra, for det fikk vi ikke muligheter til. Avstanden ble for stor. Ja. Det han Espen mener nå, det er at det blir for langt fra gjenvinningsfasen og opp til målet. Og det er helt enig, det er om å gjøre å vinne ballen litt høyere opp. Og vi prater vel litt om det i pausen, om å tørre å stå litt høyt. Står du her med forsvaret, så er det jo helt unødvendig. Det går jo inn til keeper uansett. Jo, men det er sånn at vi tar oss tid til å spille oss fremover. At det ikke skal være fare, og det skal være 50 meter sånn et spurt for å prøve å henge med når vi spiller ballen. Vi tar oss rett og slett ikke tid nok til å ta med spillere opp. Nei, og det er jo det vi skal prøve å få til i dag, for sist var det faen ikke forhold til å spille nettopp sånn som du sier, for det er jo sånn vi skal spille. Sånn at det ble litt sånn, men det som jeg synes var bra sist, det var det at det funket delvis sideveis, det funket, vi spiller på kant, vi kom etter og så videre, men vi sleit litt i midtbaneleddet i forhold til å anta skaper. Hvem er det som skal justere den avstanden mellom her? Sant, det er jo forsvaret. Hvis han Asker roper at forsvaret skal komme ned og ikke kommer ned, da er det bare en ting å gjøre, det er å trykke opp. Sant? That's it. For å få det mellomrommet her, det er livsfarlig. Det må vi unngå. Det er ofte det som skjer i fotballkamper, hvis man ser folk som blir overspillet. De gir rom her, og de gir rom her. Så får motstanderen inn og spiller de forbi leddene. Det må vi unngå. Skal jeg over det litt. Det er bedre at vi på en måte står... Ja, det er ikke nøye. Det er bedre at vi står sånn. Eller at vi ligger... Sånn der. Dette er alt for mye rom. Vi må tørre å komprimere oss når vi ikke har ball. Så får vi heller bare brette oss ut når vi vinner.